Du tror kanskje du ser på bremsen hennes, men det gjør du ikke. Du ser på rakkestreker, og vet du hva vi har i vår snasende nettbutikk, rakkeklær.no? Vi har plakater. Så sjekk ut det hvis du har lyst til det. Fete plakater med prepsen hennes, og sånne her sånne her... Den, hva jeg kaller det, husker jeg ikke. Nei, ganske kul, jeg skal åpne. Rakkeklær av denne, gå og sjekk ut! Premien ser veldig sterk ut, det er ikke sant. Men premien er ikke her laget nå, fordi han har besøk av rørleggeren. Det høres ut som han lager noe helt annet innhold for en annen kanal. Ja, skal du tette røra mine nå? Hei, jeg hørte du hadde problem i røra dine. Røra, vi spiller PlayerUnknown's Battlegrounds. Jeg sa du akkurat Battleklær. Klipp til at vi hopper fra flyet! Vi har bestemt oss for at vi skal dra til farm, så vi må kanskje hoppe. Kjendis! Skal vi hoppe nå? Sayonara, bitches! Nå, hvor er farmen da? Fuck. Du følger jo de der greiene på kompasset ditt. Du som er så god på sør og øst og vest og... Stay in school, boys! Stay in school! Og her er det noen som lander også! Shit, det er noen på farmen! Ja, det går bra! Det er to andre på farmen! Jeg bailer! Sayonara igjen! Nei, du må hjelpe oss! Du står stikk med ditt, Sondre! Åh, ok, jeg kommer, jeg kommer! Ikke bare en bitch! Ikke med pussy nå! Åh, jeg er en ingeniør, ikke en pussy! Nei, du er en pussy. Først og fremst. Først og fremst? Og sist og fremst. Ok, da er jeg nede på bakken. Jeg er fremdeles i livet, hva med det? Nei, jeg bare chiller ned, jeg skal prøve å løpe. Nei, det er så dårlig på det spillet her. Jeg slår en fyr! Jeg slår! Du skal slå han! Jeg slår! Jeg nokker de det! Åh, jeg blir nokket det! Jeg trenger hjelp, Dennis! Hjelp meg! Dennis! Jeg kommer! Han er inne i huset her. Hva må jeg gjøre for noe? Ingenting. Nei! List. Dukker dere begge! Ja. Det er Sondre! Sondre, vent! Han bailer, skjønner du? Jeg tar baiten. Det er veldig mange her. Vi har tre stykker her. Ja, men det, han dreper dere ikke, og det er jo hyggelig. Nei, nettopp. Han bruker oss som bait. Ja, jeg tar baiten nå, jeg. Det var feil! Ja, nei, nei. Det er riktig. Ja, du dokker ned. Bra, Sondre. Vi har dokker ned to stykker. Ja, så dreper du de, og så kan du reste den. Nei, den ser du, ja. Okay. Vi går for farmen om 3, 2, 1, boom! Eject the plane! Og 4x scope. Og win. Scope med en gang. Og SKS. Sær? Ja. Nå har vi vinnig da. GG. Ja, det er Rymus som har våpnet da. Ja, ja, men for en del. Han har jo vært i militæret, burde gå bra det. Nei, sant det. Han er militæringeniør. Militæringeniør? Ja, det var ingen ingeniør i militæret, var det ikke da? Hæ? Er ikke min ingeniør i militæret også? Det er ingeniørbataljon da, Ruben. Ja, ja, men jeg er jo ikke en ingeniør. Jeg fant en t-skjorte som er hvit og en pistol. Grats. First aid kit, det trenger denne seteit i hvert fall. Wow. Vi er der, ja. Jeg har fremdeles ikke finnet noe særlig. Jeg har en pistol, det er bare trist. Jeg fant en jakke, et shotgun, en flash hider. Sikkert, hvis, hvis vi finner bil, det trenger vi, fordi... Altså, det er ikke langt å dra til den markeren, men det er lite stykke. Nei, det går bra. Åh, bandage, motorsykkehjelm, energidrikk, og stengrenade. Smoke! Jeg finner egentlig bare dritt, ja. Det er ikke så veldig bra det jeg har så langt. Det er bare, jeg har ikke sekk engang. Det ligger en SKS her da. Sær? Ja. Hvor er du? In this house. Det huset der, ok, da kommer jeg bort der etterpå. Jeg går litt og henter SKS'en. Nei, det er sånn jeg skal få den. Du kan ta den, du. Nei, jeg har gunner og shotgun, ja. Så det går bra egentlig. Jeg har ikke aim til å bruke sånne bra våpen. Du bruker bra våpen? Hva er det du skal prøve på da? Tape? Wow. Nei, altså, jeg vet ikke, skal vi se. Skal vi... hvordan skal vi komme oss opp? Jeg løper bort til Ruben-huset nå. Mitt hus. Der er det jeg er i enda, ikke sant? Ja, jeg har fortsatt i det. Jeg bare jogger oppover... Ligger det opp eller ned, eller? Nede, så ligger det SKS. Jeg bare begynner å løpe mot der vi skal, eller skal jeg vente? Nei, det er bare å gjøre det. Jeg hørte det nå. Åh, shit. Ja, der er en bil. En bil? Ja. Hvor da? Jeg vet ikke, de bare stirrer på meg, så jeg vet ikke om de har våpen. Ja, men hvor? Rett for... Han hadde kanskje ikke våpen. Det er 300. Vi har ganske bra våpen, da, så vi kan ta jeg det. Jeg vet. De var her, de bare så på meg, og så kjørte de videre. Ok, jeg hørte ingenting. Jeg burde vært dæva der. Burde vært dæva. Ja, du burde vært dæva. Skal drepe deg til du er dæva. Kanskje de så deg, og de bare... Åh, dakar. Ja, altså, jeg ser ut som den jøken her går, så ja, egentlig. Ja, det er sympati, der. Vi kan ikke ta han nå. Men skal vi komme oss og gå, eller boys? Ja, utenfor hos deg nå, Dennis. Skal vi se om det er noen bra lyd her? Jeg som har sett scopes. Nei, jeg har den på meg i så fall. Ja, altså, jeg har noen andre, red dot eller whatever, egentlig. Jeg har bare en jalla shotgun, liksom.
Men vi har bil, to SKS-er da. Vi har to SKS-er, ja. Her er helmet hvis noen mangler. Skal vi gå opp til Harry Potter-tårnet der, eller? Ja. Harry Potter-tårnet? Ser det ut som Harry Potter-tårnet? Nei, jeg så på Minos sin Pug-video. Åja. Nei, bilen kommer, vestover. Den kjører vekk, mener du? Nei, ser du den? Ja, ser du den der. Ja, jeg så den kommer litt mot deg. Men den stopper jo, vi går og tar den da. Ja, vent da. Men der er det, ok, se der, der er det et fly. Jeg traff. Nei, Ruben, jeg traff. Jeg bare tar oppmerksomheten dem, se. Jeg skyter shotgun mot deg, det er jeg. Hørte en annen skyting? Jeg tok en. Nice, jeg er på vei. Jeg har skjøtt en shotgun. Åja, kanskje det var Dennis jeg hørte. Men det var én da. Nei, jeg hører noe mer. Den skyter nå. Det var meg som skjøtt der igjen. Fuck, Dennis! Jeg skremmer dem med shotgunen min. Det er død! Du vet jo aldri, etablert dominanse, du vet. Døde begge. Det var bare én. Det var bare... Jeg tror kanskje det er to. Det burde vært flere. Det burde jo vært flere. Ja, nei, det er begge sant. Nå er det. Er det noen loot der da? Execution style. Ja, her var det litt OK greier. Var det noe scope? Der, oi, jeg fant to ganger scope da. Nice. Da. Men du satt en dude bakpå, skjønner du? Jeg gjorde det egentlig det. Men her er det bare plass til to inn her, er det ikke det? Jo, men vi er ikke så langt unna. Ok, er det noe som løper på, eller skal jeg bare kjøre og gå det? Skal jeg gå og scoute, eller skal du sitte på? Ja, du kan gå og varsle de om at vi kommer, du. Ja, da gjør det. Vær litt bait. Jeg er den som er dårligst i spillet her, og har dårligst armor. Eller items, så jeg går og offrer meg selv for laget. Squad goals. Skal vi gå opp på toppen, eller Ruben? Så det ikke er noen som kan se ned på oss. Det er like jeg ikke at folk ser ned på meg. Jeg kan bare kaste ut det. Hva er det du sa for noe? Det er mange som gjør det. Hva er det her da? Smoke grenade. Vi må kanskje baile vi og komme oss og gå innom vi. Ja, det er jævlig mange smoke grenades inne i huset her, by the way. Vi har god tid altså. Ja, vi har det. Ja, vi er. Og så er vi på riktig vei. Men vi, hvor har vi lyst til å dra? Gider du å sette opp der? Ja, jeg har satt gul, drar jeg nå, by the way. Jeg må bare sjekke det skuret her også. Vær forsiktig du. Vi trenger deg. Gjør du virkelig det? Her er det high top trainers, swag. Du glemte å sette bilen i brekket på bilen. Bilen din! Oi. Jeg har ikke lappen, sorry. Nice. Den blå stripa har ikke så vidt byt, så vi har funnet kjempegod tid. Ja, veldig god tid. Og vi er jo på linja. Det er en gul tus der borte da. Jeg prøver bare å scoute litt når den kjører oppover her, sånn at han bare blir ambushet. Jeg titter litt i horisonten da. Jeg tenkte jeg skulle gå opp det huset der jeg har satt gule greier på. Dennis bare brom, brom, brom. Hallo! Vi kan begynne å gå nå da, for jeg liker ikke helt å ha bil. Nei, du har jo ikke lappen, så det... Wow. Men jeg har shotgun da, så close range er jeg ganske... Ja, det er ganske oppe. Og her er det masse bra våpen, nice. Her var det en ordentlig våpen, her var det en M4A6 greier. Nice. Og politivest, Er det noe heftig... Heftig. Nå har jeg et ordentlig våpen, yay! Er det noe heftig ammo der? Nei, det var ikke, det var bare ammo til min. Hvordan må man bytte, hvordan man skjøt? B, eller B? Burst er jeg da. Ok, jeg har ikke lyst til å gå, nå er vi veldig sånn... Vi vet ikke helt, skal vi holde oss her litt, bare for å se om hvor ringen er, for vi går rett inn i så mange sånne hype-soner nå, på en måte. Og skyting mot venstre, mot sør. Ja, det er på skinke. Ja, det er byen. Vi går og sjekker, la bilen stå, ja. Vi trenger kanskje ikke å ha bil lenger. Ja. Nå har jeg liksom noe... Noe snacks! Ja, jeg er klar for å battle litt nå, ja. Vi har to SKS'er. Jeg føler liksom dette her kan gå veldig bra, så lenge ikke vi blir jumpa på, da. Tror jeg. Jeg vil gjerne, veldig gjerne ha en sekk, da. Det hadde vært kjekt. Og her er det bil. Her er det kanskje noen. Hva da? Det er en bil her. Den ødelagte? Er den ødelagt, kanskje? Ja. Her nede kommer det definitivt å være en del folk. Jeg er noob som F i spillet her. Men, vent, hva er det for noe? Er det et lik? Nei. Sorry. Så nå er planen er å vente på å se hvor ringen tar oss. Vertical foregrip, det trenger jeg kanskje. Og jeg har sånn flash hider også, jeg. Ruben har finnet en busk. Jeg har finnet en busk. Ah, der var skudd. Hvor er det da? Det er rett nedi her. Jeg er på kjenker. Men det er alltid folk nede der. Kan ikke se noen da, men det er alltid folk der nede. Der ser han. Info? 210 grader. Kommer den oppover eller? Nei, går nedover. Det er to stykker, går nedover. Vi kan gå etter dem, men vi burde ikke begynne å skyte. Jeg ser på den ene, han har en liten start. Har du lyst til å sette sånn ish på kartet hvor de er? Ja. Du kan faktisk skyte den du kan, men det er litt langt unna da, kanskje.
Det er ikke langt unna. Takk. Jeg kommer over deg nå. Skal jeg skyte? Det kommer, begge to er der nå. Jeg hører bil. Det er en bil som kommer rett til øst fra. Tror jeg. Ja, nå kommer det bil. Nå kommer det bil. Mot oss. Klare? Vent. Jeg ser den, jeg ser den. Han har sikkert sett meg nå. To biler. Jeg ser det, ser det, ser det, ser det. Jeg er klar. Det er jeg som skyter. Jeg har det. Jeg skyter han andre her. Å nei, ok. Han ene er død. Nei, det er han ikke. Der er han død. Å nei, mayday, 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 mayday! Fitne, sorry, jeg døde. Ah! Jeg var dårlig plassert her, altså, my bad. Ja, han kommer til bilen, tenker jeg. Han er ved bilen. Jeg ser han ikke. Nei, han er bak huset der nå, han chiller den. Ok. Han er ved bilen her. I bilen? Nei, ved bilen. På hjørnet nordvest. Han løper rundt det lille skuret der. Var det to skott som møtte hverandre der? Eller? Ja, det må jo være. Nei, de hadde bare to skott. Biler. Herregud, for det er masse slags mål i den der. Hvis han ikke har bailet over Åskammen, så skal han være her. Jeg tror kanskje han har stikket av helt da. Nei, det var det. Jeg knocka ned, Jeg er execution nå. Ja. Nice, VP boys. Ja, det skal jeg fullføre med pistolen faktisk, for det... Det er mørkt. Oi, det er to der! Det er en til! Fuck, det var en til der! Jeg visste jo ikke det! Nei! Jeg ble så cocky! Jeg ble alt for cocky! Nei! Deilig! Fortjent! Nei, det var ikke fortjent! Shit! Nå er all in på deg, Ruben! Jeg skal klare det her. De var jo skått på fire da, så teknisk sett så gjorde vi det bra. Ja, du, jeg tror vi tok det ganske bak deg, men jeg gleder. Ja, Ruben fikk en! Yeah, boy! Don't get cocky nå, det kan være flere her. Nei, nå er det ferdig. Nå drepte vi liksom... Hvor mange vi drepte her? Det var ganske mange. Ganske mange. Jeg fikk ikke med mange kills, jeg tror ikke jeg fikk så veldig mange, men jeg greier skjøyt på mye da. Jeg skapet mye kaos, og så døde jeg. Skal bare få meg noe annet våpen her, en red dot. Få håpe om du vinner da, Ruben. Fuck it. Jeg vet ikke om det funker jo. Det funker ikke. Jo, for jeg svømmer under vannet, og det vil ikke se meg. Trenger ikke vann. Jeg har parkert i bilen under vannet. Ja, nå kan ingen ta bilen! Men du har sånn pustegreier, eller? Pustegreier? Ja, jeg har lunger, ja. Ja, du vet, ikke alle spillere har lunger. Kom igjen! Ja! Bitch! Seriøst! Miraklet på løren V2, eller? Hva skjer? Game Master bare, yo! Oi, by the way, Ruben, du er utenfor sirkelen, men du har ikke sånn. Ja, men jeg er bare rett borti her. Ja, jeg så det. Kom igjen, Ruben, kom igjen! Aldri sett inn en sånn kasse før, ja. Der! Det var rett der det var, da. Tommy Gunn! Tommy Gunn! Yeah, boy. Jeg må ha Tommy Gunn. Ja, du må det. Og Gillis ut! Shit, Ruben går til å vinne igjen her nå. Og det er helmeten her. Og helmet level 3. Det var mye anbra, eller? Du ble veldig snart. Jeg ble stresset på dine veiene. Ingenting annet. Ja, veldig bra jobba. Jeg blir stresset av det her, ass. Jeg må ha auto på Tommy Gunn, ass. Åh, det der er fett, ass. Så nå er det S-Gone og Tommy Gunn, da. Ja. Ok, nice. Nå kan vi bruke Tommy Gunn til å skremme dem, og så blæse dem med S-Gone etterpå. Tips og triks. Det var problemet når han går over hillen, sånn der sånn, ass. Pusse består den i busk, og bare, hey, boy! I'm gonna blast you hard. Men du er en busk. Chillen, vær litt strategisk for chillen, da. Kanskje gå opp til... Åh! Oh! Hei! Oi! Er det sant? Jeg skulle... Og så blir vi kjørt over! Og så legger du deg ned, det er det dummeste. Det var jeg skulle ikke legge, men... Nå er det mange sikkerhetsånd, null? Null? Ja, så jeg fikk to, og du er rymme fikk resen. Jeg fikk fem. Så vi drepte seks dudes, da. Men det var en veldig rar antiklimatisk avslutning på det der. Herregud. Alt det for jeg hadde gillis ut, og... Det ble jeg kjørt over, ass. Ja, sånn. Vil du se mer PlayerUnknown's Battleground, si fra om det. Og det er veldig likt at dere ikke liker hvis vi ser videospill. Vi går ut fra likes på videoene om vi skal spille mer eller ikke. Så takk for at du så på. Ha det!